som går fra nakken og hele veien ned til handa, liksom. God morgen! God morgen! Vi sitter utenfor legen, for Guro skal til legen, for skulderen hennes har låst seg igjen. Så vi må... Og nå har han låst seg verre enn han noen gang har gjort før nå. Ja, det er vondere nå enn det har gjort. Altså, til morgenen da jeg måtte stå opp og ringe legen, så hadde jeg vondt ut i fingertuppene, liksom. Ja, så... Og uansett om jeg lå helt stille med armen, så gjorde det like vondt. Ja. Så legevakta trodde det at det var en betennelse, men siden legekontoret har oppe, så fikk hun beskjed om å dra dit. Så derfor så er vi her. Guro har time om 5 minutter. 10 minutter? Ja, 5 minutter. 5 minutter. Og så skal jeg være med opp til, for Guro må ta sprøyte, for da vil hun ha med meg. Ja. For da jeg er alltid god hjelp i sånne situasjoner, så... Ja, du bør ikke se på, men noen må holde meg i hånda. Ja, men det skal jeg få til. Ja, så det er det jeg vil, ja, på en måte. Guro måtte inn til meg igjen og hente telefonen sin, for hun glemte å ta den med. Jeg har... fått solgt unna noen bilder og sånt som jeg la ut for salg på Facebook. Det er for sånn lyset. Jeg vet ikke hvor jeg får på lyset igjen. Hello? Der. Sånn. Så noen av dem ble hentet i dag, noen ble hentet i morgen. Og nå sitter jeg her med puta mi på fanget, og vi har litt stæsj baki, for vi skal sove hos Maria i natt. Så vi skal bare innom butikken, og så skal vi opp til ho nå. Vi er utrolig nok, som alltid, ligger vi litt bak skjema, men det går greit. Det var ikke nødvendigvis at vi hadde, det er ikke liksom, middagen er ikke klar når vi kommer opp, for det vi skal kjøpe med vårt middag, så det er ikke noe sånt nå, men ja. Stakkars Guro, hun har jo så vondt i dag at det går litt saktere med den skulderen, og det er helt lov. Jeg får veldig vondt av henne, men det er ikke så mye man får gjort. Men hun har fått, som sagt, vi var hos legen i dag, jeg var med inn til henne. Sånn at hun vet hva hun skal gjøre. Ja. Nå må vi skru av lyset for at det... Ja, ok. Se på den. Nå er den her mye morsommere. Hva skal vi ha på? Vi skal ha på pysj. Vi skal ha på pysj. Vi skal ha på pysj. Vi driver og lager middag mens Maria legger babysen. Vi skal ha pastasalat til middag. Jeg har også fått en betennelse. Pia kanskje snakker om det. Jeg snakker litt om det, men... Ja. Jeg har en betennelse i skulderen som går fra nakken og hele veien ned til handa, liksom. Så jeg må få time hos fysioterapeut igjen, så jeg får rettet opp litt i det. Armen har blitt bedre enn han var til morgendag, men han har fortsatt veldig, veldig vondt. Så jeg får bare ta det som det er. Så vi skal jo sove hos Maria i natt for å holde med selskap. Og det er jo koselig. Så det blir morsomt å ha liksom morgenen og sånn i morgen sammen med Maria, Aurora, og dette er vi ikke vant til på en vanlig onsdag, tirsdag. Hvilken dag er det i dag? I dag er det tirsdag, i morgen er det onsdag. Nettopp. Jeg sier godnatt alene i dag, for Guro er nede og prøver å få Aurora til å sove litt. Så jeg sier godnatt. Vi ses i morgen. Tusen takk for i dag, og så snakkes vi.
ville bare få sagt natta, jeg også. Jeg har vært nede og prøvd å få Aurora til å sove. Nå har jeg skiftet til pysjen nå. Maria og Aurora har gått og lagt, så jeg og Pia sitter bare og skal gjøre ferdig vloggen. Og vi har reddet opp sofaen. Det har vært en utrolig koselig kveld, det må jeg si. Og det er veldig morsomt å få være med sånn på hverdagen sammen med babyen også. Så ja, veldig koselig. Men nå skal vi snart gå og legge vår sky også. Jeg regner med at Aurora starter dagen tidlig i morgen. Så tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.